Ja, Tor. I dag er du kommet mellom 40 og 50. Hvordan føles? Nei, det føles. Jeg føler meg i grunnen på samme alder som jeg var i går. Ønsket mitt er jo at jeg fortsatt skal holde meg bra, sånn som jeg har gjort i 30 år, og at jeg ikke blir seende ut som han Han tror tror det, ja. Ja, det ser godt ut. Jeg har aldri sett en sånn kontor godt trent på lenge. Ja, og så kan du se på Frode, og så sitter han og holder inn magen. Ja. Han må ha en ny runde på farmen, sier vi.